Amen. Takk, Jesus. Så fint å se dere, alle sammen. Åh. Jo mer jeg lærer Gud å kjenne, jo mer gråter jeg. Og jeg blir ofte så berørt at tårene bare triller. Og det er et under. For jeg har levd et hardt liv. Jeg har vært langt inne i mørket. Og jeg har vært tungt kriminell. Og i det miljøet som jeg vanket i før, så viste du aldri svakhet, for da var du et lett bytte. Så jeg grein aldri. Men etter at jeg ble frelst, etter at jeg møtte Jesus, etter at jeg fikk erfare hvorfor jeg er skapt, hvorfor vi er her, siden den gangen så er det en demning som har blitt brutt inni meg. Og når jeg kjenner at den hellige ånd rører med meg, så klarer jeg ikke å stå det imot. Og vet du en ting? Kjære bror og søster, men tøffe menn, de gråter. Amen. Tøffe menn gråter, og i hvert fall når de blir berørt av Herren. Amen. Priset være Herren. Takk og lov. Takk og lov. Det var noen som var enige i det. Halleluja. Amen. Det er godt at det er flere som har det som meg. Priset være Gud. Amen. Å, takk Jesus. Så fint å se at så mange har tatt turen hit i kveld. Er det noen som er her for første gang i kveld? Det var en hel del. Dere er hjertelig velkommen. Vi har hatt noen fine dager så langt, og kjenner at Herren er her i kveld også. Og jeg har forventning til at han skal røre ved mange av oss her i kveld. Jeg har et budskap på mitt hjerte som jeg har i mange variasjoner og former lagt frem i omtrent et år nå. Gud ledet meg inn i denne sannheten for vel et år siden. Altså, jeg hadde jo hørt om slike ting som avvisning og forkastelse tidligere, men jeg ante ikke omfanget og rekkevidden av hvor utbredt det var og hvordan det utartet seg i menneskers liv. Og det hele det startet med at jeg skulle opp på Bykle i fjor høst og skulle tale på et møte der oppe sammen med flere av mine gode venner. Og jeg husker jeg sto på badet og hjemme og pratet litt med Herren og gjorde meg klar for den dagen etter et par dager før denne møtehelgen skulle, eller dette møtet skulle gå av stabelen. Og jeg hadde bedt til Gud om at han skulle gi meg et budskap. Og mens jeg står der, så plutselig så hører jeg Herren sier til meg, Remi André, du skal tale om meg som far. Og du kommer til å treffe mange mennesker som er bundet av sår av avvisning og forkastelse. Og når jeg fikk dette fra Herren, så ante jeg ikke rekkevidden av det i det hele tatt. Men i dag, venner, så har jeg vært delaktig ved Guds nåde og hjelper mange titalls mennesker til frihet og nytt liv i Jesus Kristus. Til Guds ære har intet med meg å gjøre. Og jeg husker når jeg kom opp på Bykle i fjor høst, og jeg delte et budskap som er noenlunde lignende til det som jeg skal dele med dere her i kveld. Så i ettermøtet så opplevde jeg at den hellige ånd ledet meg til å, si, å fortelle om når Jesus hang på korset. Og du kjenner til det, da utbrøt han, Eloi, Eloi, lama, shabdaktani.
Og det betyr, min Gud, hvorfor har du forlatt meg? Og jeg sa til forsamlingen der, når Jesus utbrøt dette, så var det fordi at han erfarte vår forkastelse. For at vi skulle få del i hans aksept hos Faderen. Venner, det var en utveksling som fant sted på korset. Jesus ble gjort til synd for at vi kunne bli rettferdige med hans rettferdighet. Jesus ble såret for at vi kunne bli helbredet. Jesus ble gjort til en forbannelse for at vi kunne komme inn til velsignelsen. Jesus ble revet bort med døden for at vi kunne dele hans liv. Jesus korsfestet det gamle mennesket for at vi skulle få del i den nye skapningen. Jesus ble gjort til ble forkastet for at vi skulle få del i hans aksept hos Faderen. Og mange flere eksempler kunne ha vært gitt. Men det som er så viktig, og som jeg ønsker å presisere nå, det er at på korset så fant det sted en guddommelig utveksling. Og ikke bare ble det tilveiebrakt tilgivelse for synd, men det ble tilveiebrakt en fullstendig gjenopprettelse for hele mennesket. Til ånd, sjel og legem. Og der finnes de sår som mange mennesker bærer på, som ikke sitter i legemet, men som sitter djupt her inne. Og det går ofte langt tilbake i tid. Ofte er det i barndommen det startet. Trenger ikke å være det, men ofte er det det. Og det er faktisk av en slik emosjonell smerte at ofte har vi glemt at vi er blitt utsatt for det, eller har fortrengt det. Det befinner seg i den ubevisste delen av vår personlighet. Og det er mange som strever med ting, venner, som de aldri vil bli fri ifra før det såret blir lekt. Og det gjelder ikke bare avvisning og forkastelse, men det gjelder flere andre ting. Og jeg har sett dusinvis av mennesker bli helbredet og satt i frihet når Guds ords lys lyser inn i deres liv. Og de ser at de kan ta imot legedom fra korset. Og mens denne forsamlingen sto der fremme, og når jeg sa dette, så falt Den hellige ånd på folk. Og folk begynte å gråte rundt omkring overalt. Og det var en dame der som hadde en kraftfull utfrielse. For ofte er det demonisk aktivitet i slike dype sår. Og når jeg la hånden min på henne, så manifesterte hun noe voldsomt. Og når demonen kom ut, så kastet han henne ned i gulvet og kom ut med et voldsomt skrik. Og hun lå i en lengre tid utslått under Guds kraft. Herren gjorde noe i livet hennes, restaurerte henne, helbredet henne. Og når hun da etter hvert kom til seg selv og skulle reise seg opp, så ser hun en broder, og hun da rekker ut hånden. Og du vet hva det står i Bibelen i Matteus 12,34, at det hjertet er fylt av, det taler munnen. Så når hun skulle si, kan du hjelpe meg opp, så sa hun, Labra si kindele mentonia! For hun var så fylt av Den hellige ånd, og min gode venn som jeg kjenner godt, han bøyer seg ned og responderer, Arabis indele mentela! Så hun reiste seg opp. Og det jeg ikke ante, det var at hun hadde kronisk betennelse i hele skjelettet sitt. Og det var uhelbredelig, altså i henhold til legevitenskapen. Og hun kommer bort til meg og sier, og hun er nordlending da, du Remi, jeg tror jeg har blitt helbredet. Skal jeg sjekke? Jeg ba, ja, selvfølgelig. Ja, kan du stå her sammen med meg da?
Ja, sier jeg. Så nå holder jeg deg i hånden, og så i tro så bøyer du deg ned, og så gjør du noe som var vondt før. Og vi bøyde oss og strakk, og ja, jeg kjenner ingenting. Halleluja. Og hun skulle begynne på sånn smertelindringsbehandling borte på et sykehus på Østlandet. Jeg lurer på om det heter Radiumhospital eller noe sånt. Og den historien, den må jeg bare fortelle. Og hun liksom hadde veldig sånn kamp med seg selv om hun skulle reise bort eller ikke, for hun var jo helbredet. Men så konkluderte hun i råd med mannen sin at vi reiser bort, så kan vi kanskje få vitne for de der borte. Og så han her veldig intellektuelle professoren, vet du, han ville jo ikke høre snakk om at hun var blitt helbredet, for det var jo vitenskapelig umulig. Så han sier til henne at bare vent, når jeg nå kobler deg til denne maskinen, og du begynner å motta denne medisineringen, for denne behandlingen var liksom for å lindre smertene, ikke for å helbrede henne, men det var smertelindringsbehandling. Da går det en kort stund, og så vil du kjenne smertene. Og han var veldig bastant på dette her. Så hun ga etter på dette her, og lot han koble henne på. Og han, etter hun var tilkoblet denne maskinen, så sier han til henne, ja, nå kommer jeg tilbake om 10-15 minutter, og da kommer du til å ha smerte. Og han legen var borte både 15 og 20 minutter, og kommer til henne og, ja, har du smerte nå? Nei, jeg kjenner ingenting. Og han ble visst nok litt hissig, så han sa, jeg kommer tilbake om 10 minutter, og da kjenner du det. Og han forsvant, kom tilbake inn en stund etterpå, har du smerte nå? Nei, jeg kjenner fortsatt ingenting. Så da sa denne legen bare til sykepleieren, få henne av disse apparatene og send henne inn på mitt kontor. Og hun kommer inn og sitter seg ned med denne høyt utdannede intellektuelle personen. Han ser på henne, og jeg ser for meg at han har briller litt ned på nesetippen og ser veldig seriøs ut. Og han sier, fortell meg nå om denne helbredelsen din. Og hun som er nordlending, og de er jo frittalende, det kjenner jo veldig mange til. Så hun sier rett ut, ja, nå skal du høre. Jeg var på møte på et sted som heter Bykle, og der var jeg sammen med en bergenser som heter Remi. Og han ba for meg, og Guds kraft kom over meg, og jeg ble helbredet. Og siden det så har jeg ikke hatt noen smerter i kroppen. Og han sitter og blir helt stille. Og så sier han, mener du at jeg skal skrive i din journal at du har vært på møte på Bykle med en bergenser som heter Remi, at han har bedt for deg og at du er blitt helbredet? Og så ble hun stille, og så som en skikkelig nordlending så, du spurte, og jeg svarte. Halleluja! Og det møtet der som det skjedde med henne, det var ikke bare henne, det var andre også som ble sterkt møtt av Gud, men det åpnet øynene mine for en sannhet jeg var helt uvitende om. Og det åpnet øynene mine for at indre sår kan være årsak til sykdom i kroppen. Og bare for å gi et konkret eksempel på det, i det siste så har jeg blitt bevisst på at det er en diagnose som heter skoliose. Noen ganger kaller man det for pukkelrygg. Og jeg har sett mange bli helbredet for det i det siste. Du vet, dette er kanskje litt politisk ukorrekt i denne sekulære tiden vi lever i. Og jeg håper ikke du blir støtt nå, men i Lukas 13 så står det om en dame som hadde skoliose, pukkelrygg. Hun var fremoverbøyd. Og når Jesus kom til henne, så ba ikke han for symptomer i ryggen hennes. Men han sa til henne, du kvinne, vær løst fra din avmakt. Og det står at hun ble helbredet ifra en skrøpelighetsånd. Så når han drev ut den demonen, så fant helbredelsen sted. Og det har jeg sett i mange menneskers liv. Når den type demon ble drevet ut, så retter ryggen seg opp. Og helbredelsen blir forløst i kroppene deres.
Det er bare ett av mange eksempler på indre sår og smerter som kan resultere i sykdom i legemet. Og det er mange andre eksempler som kunne ha vært gitt, men det var som sagt bare ett av mange eksempler. Og en tid senere, etter dette møtet som jeg refererte nå, så var jeg på Visjon Norge, og Herren la på mitt hjerte å dele et lignende budskap. Og jeg talte dette på direktesendt TV. Og jeg må si at i etterkant så var responsen enorm. Ikke på selve møtet, men jeg ble nedringt av mennesker som strever og som sliter. Og vet du hva? Jeg må si at Herren har gitt meg en dyp, dyp medlidenhet med mennesker som strever og som sliter. Og det er bibelsk. Vet du hva det står om Jesus? I Matteus 9. I vers 35 og 36 i Matteus 9. Deretter drog Jesus omkring i alle byene og landsbyene. Han lærte i synagogene deres, forkynte evangeliet om riket og helbredet alle slags sykdommer. Legg merke til det. Sykdommer, det er det som er i det ytre mennesket. Og alle slags skrøpeligheter, det taler om indre sår blant folket. Og hør nå. Men da han så folkeskarene, ble han dypt grepet av medlidenhet med dem. For de var utmattet og spredt omkring som sauer uten hyrde. Dette ordet medlidenhet, det greske ordet som er brukt her, det taler om at Jesus ble dypt beveget her i mageregionen. Og jeg har lyst til å si til deg, bror og søster, hvis du er her, og du har en bagasje, en fortid, hvis det er noe du strever med, så skal du vite at Jesus er dypt beveget på dine vegne. Og jeg har erfart det, at når jeg ber for slike mennesker, og når den hellige ånd kommer over dem, så kjenner jeg bare Guds hjertelag for de personene. Jeg står bare og gråter sammen med dem når Gud betjener dem og gjør sitt verk i dem. Og jeg har oppdaget en annen ting. Det er mange sannheter om Gud, Guds frykt, kjærlighet til ham og kjærlighet til hans ord som vi trenger i vår tid. Men uten en dyp forankring og bevissthet omkring hans faderlige omsorg og kjærlighet for oss, kan vi aldri vokse opp og bli Guds modne sønner og døtre. Jeg er helt overbevist om det. Det er hans faderlige kjærlighet, og denne kjærligheten setter grenser, bare sånn at det er sagt. Den er ikke umoralsk eller usømmelig, men det er en kjærlighet som oppfostrer oss til å bli hans modne sønner og døtre. Og uten denne bevisstheten, denne åpenbarelsen, denne forankringen, kan vi aldri bli det vi er ment til å være i Jesus Kristus. Amen. Og der er så mange mennesker i dag, venner, på grunn av brutte relasjoner, på grunn av sviktende foreldre i oppveksten, og særlig på grunn av sviktende fedre. Barn som aldri har sittet på mamma eller pappas fang, spesielt pappas fang, som har sår av forkastelse. Der er de som har blitt forkastet selv i mors liv, av ulike årsaker. Jeg husker jeg hadde et møte i Sandnes, og det var en dame som kom frem, og jeg lå hendene mine på henne, og Gud viste meg ved et kunnskapsord at moren hadde forkastet henne når hun var gravid.
Og jeg hadde kvaler for å dele det med henne, for tenk hvis ikke det stemte. Men jeg mannet meg opp og sa det, og når jeg sa det, så begynte tårene å trille. Og så viste Gud meg at ikke bare ble hun forkastet, men hun ble foraktet. Og jeg tenkte, kjære Gud, dette var jo nesten litt for direkte. Men jeg mannet meg opp nok en gang. Og når jeg sa det, så bare knakk hun sammen. Og hun fikk en sterk utfrielse og et sterkt møte med Herren. Og dagen etterpå så fortalte hun meg at ingen hadde, hun hadde ikke fortalt til noen hva som hadde skjedd med henne. For når, før moren ble gravid, så hadde hun blitt voldtatt. Og på grunn av at hun ble gravid som en konsekvens av at hun var blitt voldtatt, så foraktet hun barnet som hun bar på. Og hun ble født med et sykt sår. Men den dagen møtte Jesus henne og satte henne fri. Priset være Gud. Og jeg vet at hun er fri, for jeg har snakket med henne flere ganger etterpå. Halleluja. Og forkastelse, venner, det som er så destruktivt med dette såret, det er at det fortsetter å forflytte seg i generasjoner. Den som ikke har tatt imot kjærlighet, evner heller ikke å gi videre kjærlighet. Så det blir en forbannelse som beveger seg i generasjoner. Men de gode nyhetene er at det kan bli brutt på grunn av hva Jesus gjorde på Golgata. Amen. På grunn av at det fant sted en utveksling, så kan det bli brutt her i kveld. Amen. Halleluja. Og hvis vi går sammen nå til Salomos ordspråk, så vil jeg bare vise deg et par skriftsteder der som beskriver noe av det som jeg forsøker å formidle til deg her nå. Forkastelse, som allerede nevnt, det er mange grunner til at det kan oppstå. Som oftest starter det i barndommen. Noen ganger kan det være fordi at en ble mobbet på skolen. En ble aldri akseptert av de kule, og man var liksom på et vis alltid utenfor. Andre ganger kan det være i voksen alder, ved oppløste ekteskap. Og bare for å underbygge det, jeg vil gi deg et eksempel. Hold fingeren din i ordspråken og gå til Jesaja 54. Jesaja 54, vers 6. Jesaja 54, vers 6. For Herren har kalt deg som en kvinne som var forlatt og sorgfull i ånden. Som en ungdommelig hustru som blir forkastet, sier din Gud. Dette her er jo i en historisk kontekst en beskrivelse av Sion, Guds pakts folk, som blir forkastet, men Herren skal ta dem tilbake igjen, altså det er en profeti om Israel. Men dette er også sant i oss enkeltmenneskers liv. Når man opplever en skilsmisse, så kan ofte den ene parten sitte igjen med et djupt avvisningssår av å ha blitt forkastet av sin partner, hvor du har investert all din tid, alle dine ressurser, og så går det i oppløsning. Mens i ordspråkene, kapittel 18 og vers 14, så får vi et vers som beskriver hva som skjer med en mann eller med en kvinne når han bærer på et sår i sitt indre menneske.
Ordspråkene 18-14. En manns ånd holder ham oppe i hans sykdom. Men hvem kan bære en sønderknust ånd? Så dersom man er hel og ikke har sår her inne, så er det det som bærer deg. Men når du har sår her inne, så vil du aldri oppleve å være hel. Av å være fullstendig. Og ofte så gjør disse sår her inne til at man får sykdommer i kroppen, i legemet, og så videre. Et annet eksempel i Salomos ordspråk 15 og vers 13. Et skriftsted som beskriver det samme såret i det indre mennesket. Et lykkelig hjerte gir et lyst ansikt. Jeg har lyst til å bare gjøre deg oppmerksom på at for en hebreer å tale om hjerte, så er det synonymt å tale om ens personlighet, ens indre menneske. Så dette beskriver noe her inne. Når du er lykkelig her inne, så vil det utstråle her ute. Og vet du hva jeg har lært meg å erfare? At når noen mennesker kommer frem til forbønn, så kan jeg se det på dem, hva de strever med. Og særlig hvis mennesker står med blikket ned sånn, så er de bundet av skam på grunn av noe de har gjort eller noe de har blitt utsatt for. Et sår her inne. Og igjen, mange eksempler kunne vært gitt. Og før jeg går videre, jeg vil bare si, venner, hvis du tenker at dette var et underlig budskap. Vet du hva? Når Jesus gikk rundt og forkynte, så gikk han rundt og helbredet og satt i frihet mennesker som var undertrykte, bundne, og som hadde sår på grunn av livets prøvelser og vanskeligheter. Og i Jesu helbredelsestjeneste så ser du at han gikk til roten av problemene. Og han rykket det opp med roten. Amen. Og i vers 13, som sagt, et lykkelig hjerte gir et lyst ansikt, men med sorg i hjertet blir ånden nedbrutt. Og dette er et sånt ufattelig levende beskrivelse av mennesker som opplever indre sår, og særlig dette med avvisning og forkastelse. Venner, du kan bli fri her i kveld på grunn av hva Jesus har gjort på Golgata. Fordi at det fant sted en utveksling. Fordi at Den hellige ånd vil bevege seg i vår liv her i kveld på bakgrunn av hva som ble gjort på Golgata. Amen. Priset være Herren. Og en nøkkelfaktor, venner, det er å se at Gud er vår omsorgsfulle og kjærlighetsfulle far. Og jeg ønsker å ta deg med nå og vise deg litt om Gud som far. Er du klar over at det var en av årsakene til at Jesus kom? Selvfølgelig, den fremste årsaken var jo at han skulle være et stedfortredende sonoffer for våre synder. For uten hans stedfortredende offer så er det ingen tilgivelse for synd. Og i så måte så er vi uten håp og uten Gud i denne verden. Så det er jo kjernen i hans gjerning, selvsagt. Men han kom også, en av hans sekundære oppgaver, var å åpenbare for menneskeheten Gud som far. La oss kikke litt på dette her.
Gå med meg nå til Efeserbrevet, kapittel 3. Efeserbrevet 3, og vi skal lese i vers 14. Takk, Jesus, for din omsorg. Takk, Herre. Efeserbrevet 3, 14 og 15. Av denne grunn bøyer jeg mine knær for vår Herre Jesu Kristi Far. Og hør nå, fra ham som ethvert farsforhold i den himmelske verden og på jorden har fått sitt navn. Legg merke til hva disse versene sier, at familiestrukturen, farsforholdet, har sin opprinnelse i den himmelske verden. Derav forstår vi at familien er en avbildning av himmelske relasjoner. Og uten å underminere kvinnens rolle som mor, men en far er den viktigste personen i et barns liv. Uten en fars anerkjennelse og omsorg, så vil det være sår der når barnet vokser opp. I større eller mindre grad. Og vet du hvordan jeg vet det, venner? For jeg har erfart det selv. Det var det som var grunnen til at jeg havnet ut i et rushelvete med kriminalitet og elendighet. Det hele startet med et avvisningssår. Fordi at min far aldri har vært til stede. Så jeg vet personlig hva jeg prater om. Og jeg vil også si, venner, at hvis det er noen som har gjort noe imot deg, tilgi. For tilgivelse er, som Lilja nevnte i sted, Guds universalnøkkel. Å låse opp de dørene som er stengt her inne, så Herren kan få slippe til. Nå skal jeg fortelle deg en historie som er personlig. Jeg skal ikke være så detaljert. Men når jeg var en liten gutt, jeg visste ikke at min stefar ikke var min biologiske far. Jeg trodde han var min far. Men jeg husker at jeg alltid følte meg annerledes enn mine to halvsøsken. At det var noe annerledes med meg. Og en natt, når jeg lå og sov, så ble jeg påført en handling som resulterte i at min trommehinne knuste. Og du forstår at det var en voldshandling. Mens jeg lå og sov, og når min mor kom hjem, så lå jeg og gråt og var hysterisk og utrøstelig. Og når hun spurte hva som hadde skjedd, så fikk hun bare til svar om at den guttungen er ulydig. Og hun forsøkte å trøste meg, men hun lyktes ikke med det. Og hun skjønte etter hvert at her må det ha skjedd noe. Så hun tok meg med til legen, og legen kunne konstatere at trommehinnen min var eksplodert. Og legen sa at dette har blitt påført ham gjennom et hardt slag. Og jeg husker hvordan jeg våknet som et lite barn midt på natten. Ved at jeg kastet meg fremover i søvne. Og drømte at en viss person kom inn og gjorde meg vondt. Og jeg husker enda dette her. Når jeg våknet i angst. Og jeg forsto ikke hvorfor jeg drømte dette. For jeg kunne ikke huske at det var skjedd. Du skjønner, det var så dramatisk for den lille gutten at jeg klarte ikke å håndtere det. Så det ble fortrengt. Det ble skjult der inne, djupt inne i min menneskelige ånd. Men når jeg sov, så
gjenopplevde jeg selve handlingen. Og jeg husker at når jeg var ungdom, så spurte jeg min mor om hun visste. Og hun fortalte meg. Og en liten periode, gjennom noen år, så fikk jeg fred. Men når jeg etter hvert begynte å ruse meg og kom inn i det miljøet som jeg var i, så husker jeg igjen at dette kom tilbake. Og det er typisk. Og da husker jeg at jeg igjen våknet på nettene ved at jeg kastet meg fremover og gispet etter luft. Det var et sår der inne. Og når jeg ble frelst, eller jeg må si en annen ting, på grunn av dette, så hatet jeg både min far og min stefar intenst. Intenst. Og jeg var en gang så langt unna å gjøre noe som hadde ødelagt livet mitt. Men Gud stoppet meg. Hvorfor sier jeg alt dette? Jo, jeg kommer til det nå. Når jeg ble frelst, så husker jeg at når jeg ble født på ny, at Gud fylte hjertet mitt med sin kjærlighet. Og jeg husker noen måneder etter jeg var blitt frelst, så satt jeg på en samling på det senteret som jeg var på. Og så plutselig så fikk jeg en personlig åpenbarelse av Gud som min far. Og jeg husker det nærværet og hvordan jeg ble fylt. Og jeg satt der og jeg bare kjente, yes! Det spiller ingen rolle at jeg aldri har hatt en jordisk far. For nå har jeg en far i himmelen som elsker meg og som er for meg. Og det, venner, har gitt meg en forankring som jeg står på i dag. Og jeg vet hvem jeg er i Gud. Og det er ikke fordi at jeg er stolt, men jeg vet hvem jeg er i Gud. Og jeg vet hvem min far er. Amen! Og hør en ting. Når dette skjedde, så bare kjente jeg at jeg kunne slippe taket. Jeg bare kjente at jeg kunne bryte ut i gråt og i tilgivelse. Jeg tilga. Jeg slapp taket, venner. Jeg åpnet opp de dørene som hadde vært stengt. Og i så måte så har jeg blitt fullstendig lekt. Og i dag så kjenner jeg at jeg elsker de begge to. Selv om jeg ikke har noe særlig kontakt med dem, så kjenner jeg at jeg elsker dem. Amen. Tilgivelse. Ovenfor dem som har påført oss smerte og urett, er en nøkkelfaktor, min venn. Og det som jeg nå har beskrevet, mange mennesker lider av lignende sår og vanskeligheter. Det er noe der inne, noe du kanskje ikke husker, noe som er fortrengt. Men du har kanskje mareritt om det, og så videre. I kveld er kvelden din. I kveld er kvelden for mange til å oppleve Guds spesielle, faderlige omsorg og kjærlighet. I kveld er det mange som skal bli lekt fra mange forskjellige ting. Er du klar over at Gud ønsker at vi skal ha god helse, være gode til sinns og ved godt mot? Amen. Jeg hører mange som sier, ja, jeg vet at Gud kan, helbrede meg hvis han vil. Og da tenker jeg, kjære Gud. Gud vil. Jeg vet at han kan hvis han vil.
vet du hva, det i seg selv er en stengt dør. Vet du hva skriften sier? En tvesinnet mann må ikke tro at han kan få noe fra Gud. Gud vil, venner. Han ønsker så inderlig å møte oss alle, uansett hva vi bærer på. Amen. Halleluja. Og i den tiden som vi nå lever i, når vi forstår det at familiestrukturen har sitt opphav i den himmelske sfæren, så forstår vi hvorfor familien er så attackert i vår tid. Gjennom kjønnsdysfori, gjennom det å hevde at det finnes mer enn to kjønn, som faktisk empirisk vitenskap har påvist i lang tid, for biologien forteller oss det. Og for å være helt dønn ærlig med deg, enhver av oss kan bare trekke ned buksen og kikke ned, så forstår vi hva vi er for noe. Så enkelt er det. Alt som er midt imellom der er galskap. Det er et attack på Guds skaperordninger. Og er det noe vi trenger i vår tid, så er det en forsamling som er utrustet til å hjelpe alle de forvirrede, avviste, sårede, nedtyngete mennesker som bærer høyvis av byrder. Og derfor må Guds folk bli lekt først. Det må begynne med meg. Sånn at jeg er i stand til å hjelpe andre igjen. Ut i frihet. Folk trenger et evangelium i dag, venner, som kommer med ånd, som er kraftsbevis, som overbeviser, som river ned tankebygninger. Ikke med overbevisende menneskelig fornuftstale og visdomslære, men med ånd, som er kraftsbevis. Halleluja! Åh! Vi trenger å få se at det Bibelen snakker om i apostelets gjerninger, at det ikke er noe som er utgått på dato, men at det er en sannhet i dag også! For Gud er den samme i går og i dag og til evig tid! Amen! Halleluja! Priset være Herren. Jeg vil gi deg et annet eksempel når det gjelder dette med indre sår, sjokk og slike ting. Jeg var i Finland i våres, og jeg var der i fjor også for den saks skyld, men der var det en dame. Hun hadde vært utsatt for en ulykke, hun hadde vært ute og gått, og så var det et skilt som hadde falt i hodet på henne, eller noe sånt. Og siden den gang så hadde hun hatt kroniske smerter i nakken og nedover ryggen. Og når hun sa det, så forsto jeg at hun hadde et sjokk i kroppen sin. Og det nytter ikke å be for selve symptomet, men en må be om at det blir legedom i det indre mennesket som en følge av det sjokket. Og jeg gjorde det, jeg ba om at den hellige ånd skulle helbrede henne i det indre mennesket, og hun ble momentant helbredet for denne nakkesmerten, og kunne prise Gud etterpå. Halleluja! Og nå, tidligere i sommer, så har jeg har vært totalt på en del sommerstevner. Jeg var på Storstua sitt sommerstevne. Og der var det fantastiske ting som skjedde. Det var en mann der som hadde hatt slag for 20 år siden. Og han kom inn med gåstol, og det var en dame der som ingen ante hvem var, men hun hadde den forståelsen at jo mer jeg skriker, jo mer autoritet har jeg. Så hun sto over denne stakkars gamle mannen og hylte på og ga gass, og tenkte at nå blir han helbredet, men det var ingenting som skjedde. Og så etter hvert så kom jeg bort der. Oi, jeg skal bare se at du var våken. Og så spurte jeg han hva som var skjedd, og hun fortalte meg at han hadde et slag for 20 år siden. Og vi ba inn i den situasjonen. Etter hvert så tok jeg han som en troshandling i hånden, dro ham opp og dro ham med meg ut på gulvet.
Og han kunne jo knapt gå, sant, for han måtte jo støtte seg på denne der. Subbet seg bortover. Og etter hvert så begynte funksjonen å komme mer og mer tilbake. Og etter hvert så løp vi frem og tilbake der på gulvet. Priset være Gud. Og han som hadde han med seg på møtet, han bar denne gåstolen ut over hodet etterpå. Til jubel for hele salen. Priset være Herren. Og det var en annen dame der som kom frem. Og hun fortalte meg at hun var sykemeldt på tredje uken. Fordi hun hadde hjernerystelse. Og hun sa det at, ja, du skjønner, jeg har falt og slått meg. Men det som terroriserer meg og som gjør meg litt redd, det er at jeg har hatt dette før. For jeg har hatt en uvane med å falle og slå meg. Så tenkte jeg, ja, akkurat. Så, da skjønte jeg at det der er noe som gjør at hun faller og slår seg. Og jeg sa til henne, det skal vi bryte i dag. Og så sa jeg at du har nok et sjokk i kroppen din, fordi du har slått, eller et sjokk i hodet ditt, mener jeg, fordi at du har slått hodet ditt så hardt ved flere anledninger. Og vi skal nå be om at Gud skal helbrede det sjokket i hodet ditt. Så jeg brøt denne forbannelsen av ulykke, at hun ikke mer skal falle og slå seg. Og så ba jeg for hodet hennes, og hun ble momentant helbredet. Og det vet vi, for hun har skrevet til oss på våre sosiale medier og fortalt at hun har vært fullstendig helbredet siden det tilfellet. Og det bare sier jeg til Guds ære for å understreke at der er ting som skjer i vårt indre menneske når vi slår oss, når vi blir utsatt for traumatiske ting som sitter seg. Og når det blir helbredet, det som sitter seg, så blir du også fysisk helbredet. Amen. Priset være Herren. Og det har jeg selv erfart gjennom mitt eget liv. Halleluja. Av denne grunn bøyer jeg mine knær for vår Herre Jesu Kristi Far, fra ham som et hvert farsforhold har fått sitt navn i den himmelske verden og på jorden. Så dette startet i himmelen, og familien er en avbildning av himmelske relasjoner i guddommen. Fader, sønn. Faderen og sønnen. Og nå ønsker jeg å ta deg med til Hebreerbrevet 1. Du må be for meg, jeg er litt småhes. Men jeg tror at Gud har kontroll, og at stemmen min skal holde. Hebreerne 1, vers 1 og vers 2. Gud, han som i tidligere tider, mange ganger og på mange måter talte til fedrene ved profetene, han har i disse siste dager talt til oss ved sønnen, som han har innsatt som arving til alle ting. Ved ham har han også skapt hele verden. Så når forfatteren her sier at Gud i tidligere tider, så er det en referanse til det gamle testamentets dispensasjon. Under den tidsepoken talte Gud på mange forskjellige måter gjennom sine profeter. Faktisk så talte han til og med gjennom et esel en gang, til denne trolldomskaren Bileam. Og Gud talte både direkte i bilder, og noen ganger så talte Gud gjennom profetene ved at profetene måtte leve ut budskapet. For eksempel så fikk Hosea beskjed om å gå inn til en horkvinne og gjøre henne svanger for å forkynne til Israel deres syndige tilstand gjennom denne relasjonen. Og mange sånne eksempler finner du. Og Gud åpenbarte seg også gjennom de navn som han gjorde seg til kjenne med fra skapelsen av og frem til avslutningen av den gamle pakts dispensasjon. Men det var én ting som Gud aldri åpenbarte seg som i det gamle testamentet, og det var som far.
Du finner et par eksempler, så langt jeg har oppdaget, i 2. Samuels bok 7 og i profeten Jesaja 64, der Gud omtaler seg selv som far. Men Israelsfolket nærmet seg aldri Gud på den måten. Det var alltid ved Adonai eller Yahweh. Venner, dette var noe som var forbeholdt Jesus som sønn, og åpenbare Gud som far. For hvem kan best åpenbare en far? Jo, selvsagt en sønn. Det var en del av hans messianske oppgave å vise til menneskeheten hvem faderen var. Og derfor er det at skriften sier her i disse versene som vi leste, at han har i disse siste tider refererer til begynnelsen av den nye paktstjeneste og frem til våre dager, talt til oss ved sønnen. Og det er ved sønnen at han åpenbarer for oss at Gud er en far. Amen. Og nå vil jeg at du og meg skal gå sammen til Johannes kapittel 17. Til Jesu ypperste prestlige bønn. Vi skal lese vers 6 og vers 26. Faktisk, vi skal lese vers 5 og vers 6 og 26. Og nå, far, herliggjør meg hos deg selv med den herlighet som jeg hadde hos deg før verden ble til. Legg merke til hvorledes Jesus nærmet seg Gud. Han var jo selv Gud, selvsagt. Men i sin jordiske tjeneste var han også et menneske. Og Jesus er fortsatt et menneske i dag. Men når det er sagt, Jesus nærmet seg alltid Gud, Faderen, ved å adressere ham som far. Ingen annen i Det gamle testamentet ba til Gud på den måten. Det var noe som var forbeholdt sønnen, for han skulle åpenbare Faderen. Og nå, far, herliggjør meg hos deg selv med den herlighet som jeg hadde hos deg før verden ble til. Hør nå i vers 6. Jeg har åpenbart ditt navn. Hvilket navn er det han åpenbarte? Far, amen. For de menneskene som du har gitt meg av verden, de var dine, og du gav dem til meg, og de har holdt ditt ord. Og så hvis du hopper ned til vers 26. Jeg har kunngjort ditt navn for dem. Og igjen, hvilket navn var dette? Far. Og skal kunngjøre det. Hvorfor det? Hør nå. For at den kjærlighet som du elsket meg med, skal være i dem, og jeg i dem. Så i den nye pakts tjeneste, så startet en helt ny type relasjon mellom Gud og menneske. Da Jesus i sitt jordiske virke var en første frukt av en hel myriade av sønner og døtre som Gud skulle skape igjennom Jesus Kristus. Og Jesus åpenbarte Faderens navn for at den kjærlighet Faderen elsket sønnen med skulle være i meg og i deg. Og den kjærligheten, når vi lever i den kjærligheten, altså, og når jeg sier det, så må jeg bare få lov til å utdype, at Guds kjærlighet er ikke en usømmelig kjærlighet. Den er ikke en kjærlighet som gleder seg i uretten, og det er ikke en kjærlighet som, ja, som slik verden omtaler kjærlighet. Men det er en kjærlighet som bygges på intimitet, nærhet. Det er en relasjon.
Og ut ifra den relasjonen springer det frem en frykt for en hellig, ren Gud. Så springer det frem et nytt liv som karakteriseres av lydighet mot ham. Og da er det at vi vokser og modnes og blir hele og fulle mennesker og kan innta det potensialet som Gud har nedlagt i hver enkelt av oss ved det som er født inn i oss av den nye skapningen. Jeg har kunngjort ditt navn for dem og skal kunngjøre det for at den kjærlighet som du elsket meg med skal være i dem. Og jeg i dem. Halleluja. Og hvis du blar noen sider tilbake til Johannes 14, vers 6. Så sier Jesus, dette verset kjenner du godt. Jeg er veien, sannheten og livet. Og dette verset er kanskje det mest brukte verset når det gjelder å evangelisere det også Romerbrevet 3:23. Alle har syndet og fattes ei Guds ære. Men legg merke til siste setningen av dette verset. Ingen kommer til Faderen uten ved meg. Men neste gang du leser evangeliene, legg merke til at Jesus alltid omtaler Gud som Faderen, så å si. Og venner, dette her betyr ikke at Jesus tar oss til Faderen ved evigheten. Det betyr det også. Men allerede her og nå er han veien til Gud som far. For at Faderen skal få omfavne deg. Og gi deg trygghet som sønn og datter. Amen. Jesus er veien til Gud. Han har sannheten om Gud. Og han er selve livet i Gud. Og han tar oss til Faderen her og nå. Og dette, venner, er noe annet enn en intellektuell forståelse. La meg bare få lov til å beskrive kort hva jeg mener med det. Kunnskap sitter i intellektet. Og ethvert menneske, om det er en kristen eller om det er en sekulær, kan lese Bibelen og tilegne seg kunnskap. Og kan sitere Bibelen. Altså, det sitter i intellektet. Og det ligger i sjelens domene. Mens åpenbaring befinner seg i ånden, eller i hjertet. Og det er en stor vesensforskjell mellom kunnskap og åpenbaring. Åpenbaring forflytter seg fra hodet og ned til hjertet. Og når åpenbaringen kommer, medfører det en forandring. Og det er derfor er det at de gamle alltid sa det at i den grad Kristus blir åpenbart, blir du forandret. For det er ved å se ham med åndens opplyste øyne som forandrer deg. Amen. Og dette er også sant når det gjelder Gud som far. Mange er klar over det intellektuelt, men de har ikke sett det. Med hjertets opplyste øyne. De har ikke erfart det. De har ikke erfart hans kjærlighet. Og det er mange kristne som går rundt og strever med at ikke de er verdifulle. Strever med at har Gud tatt imot meg? Og ikke sikker og sånne ting. Og det kan være grunner til det, ved at man ikke har omvendt seg ordentlig og sånne ting, selvfølgelig. Men jeg har erfart at i mange tilfeller så er det på grunn av selvfordømmelse, på grunn av uforstand om Guds vilje, at man er bundet av disse tankebygningene om at Gud ikke har tatt imot dem. Og hvis du er her i dag og føler deg verdiløs, ikke godtatt,
Og du har omvendt deg, du lever ikke i synd. Men du vil bare leve for Gud, men allikevel så føler du deg ikke god nok. Så skal du vite at i kveld er kvelden din. Gud skal omfavne deg. Gud skal bryte ned disse tankebygningene. Knuse det sønder i stykker. Så du er ikke den samme når du går herifra. Matteus 11. Vers 26 og til og med 28. Her sier Jesus, ja, far. Legg merke til denne konsekventheten i Jesu bønneliv. Far. For slik var det velbehagelig i dine øyne. Alle ting er overgitt til meg av min far. Og ingen kjenner sønnen uten faderen. Hør nå. Heller ikke kjenner noen faderen uten sønnen og den han vil åpenbare ham for. Så der er en forskjell, venner. Det å vite det intellektuelt kontra det å ha åpenbaring om Faderen. Og jeg tror det er flere som skal få åpenbaring om Faderen her i kveld. Amen. Det er ikke alle her som har sår av avvisning og forkastelse, men det er mange som trenger en åpenbaring av Gud som far. Kom med meg til Romerbrevet 8. Romerbrevet 8, vi skal lese vers 15 til og med vers 17. Jeg må bare få lov til å gi deg et vitnesbyrd igjen. Jeg var jo i Polen nylig. Jeg var nede og besøkte menighetene til sønnen til Jan Ernst. Og dette som jeg her prater om, er ikke bare et fenomen i Norge, men dette er et fenomen i hele verden. Jeg var i en internasjonal menighet der, og det var jo en stor overvekt av afrikanere. Og på siste møte der, som jeg skulle ha der, så hadde jeg egentlig opplevd at Gud hadde gitt meg et helt annet budskap. Men kvelden før, når jeg lå liksom og grunnet på dette møtet, og ba til Gud, så opplevde jeg at Gud sa at jeg måtte forandre budskapet. Og grunnen til det, det var at på det første møtet, eller det møtet som hadde vært dagen før, så hadde jeg prekt, og så bare touchet jeg dette med avvisning og forkastelse. Og så var det en afrikansk jente eller dame som kom frem, og jeg kunne se det på henne, at hun strevde med det. Og jeg spurte om hun spurte om jeg kunne be for henne. Og jeg ba for henne, og etter en liten stund så falt hun i bakken. Og med en gang så tenkte jeg at nå er Den hellige ånd over henne. Men så bare kjente jeg meg manet til å fortsette å be for henne. Og jeg bøyde meg ned og fortsatte å be. Og etter hvert så manifesterte demonen i henne. Og kom ut med et høyt skrik. Og hun ble løst der fra avvisning sår som hun hadde. Og når jeg lå og grunte på dette på kvelden, så bare kjente jeg at Guds ånd kom over meg. At han sa at du må nødt til å forkynne et annet budskap i morgen om meg som far. Og jeg forandret budskapet mitt. Og jeg husker jeg innledet budskapet den ettermiddagen med å si at egentlig så hadde jeg tenkt å forkynne et helt annet budskap. Men jeg kjente meg så sterkt manet av Gud til å forandre budskapet. Og så fortsatte jeg å undervise. Og i ettermøtet, det var en helt enorm respons. Og det var mange som ble satt i frihet. Mange demoner som kom ut med høye skrik. Og jeg husker spesielt en dame.
Jeg kom bort til henne, den hellige ånden var over henne, tårene trilte på henne. Og jeg bare lå hånden min på henne og sa, løs henne. Og så fløy hun ned i bakken og lå lenge på gulvet, og Gud betjente henne. Og jeg bare satt der litt med henne og trøstet henne. Og etter møtet så kommer hun bort til meg, og så sier hun med tårer i øynene, jeg takker Gud for deg, og for at du forandret ditt budskap. Jeg har strevd i hele mitt liv med ting som jeg aldri trodde jeg kunne bli satt fri ifra. Men når du sto og underviste, så bare skjønte jeg og visste at i kveld, eller i dag, så er min tid kommet og jeg skal bli satt fri. Og det var derfor hun var overmoden når jeg kom frem og bare lå hånden på henne, så bare knakk hun sammen under Guds kraft og opplevde en herlig utfrielse. Venner, det som jeg prater om her nå, dette er ikke en teori som jeg underviser til deg. Men dette er noe jeg har erfart personlig, som jeg har sett i dusinvis av menneskers liv. Ok, la oss lese nå vers 15 til vers 17 i Romerbrevet 8. For dere fikk ikke trelldommens ånd, så dere igjen skulle bli ført inn i frykt. Trelldommens ånd refererer til den ånd som kommer når du forsøker å tekkes Gud gjennom dine egne gjerninger. Det er konstant en frykt der, fordi at du føler deg aldri god nok. Til forskjell for barnekårets ånd. Hør her. Men dere fikk barnekårets ånd. Og i ånden roper vi, Abba! Og Abba er arameisk for far. Barnekårets ånd gir en visshet om at vi er Guds sønner og døtre. Og hør nå, ånden selv vitner med vår ånd at vi er Guds barn. Dette er noe helt annet enn en intellektuell overbevisning. Men dette har med relasjon å gjøre, venner. Guds ånd berører menneskets ånd og gir et stadig vitnesbyrd. En stadig større åpenbarelse av Gud, hans vesen, hans omsorg, hans kjærlighet. Amen. Og det er hva vi behøver. Og så fortsetter han. Og hvis vi er barn, da er vi også arvinger. Guds arvinger og Kristi medarvinger. Amen. Og vi stopper der. Og så går vi til Galaterbrevet 4. Bare prøv å skynde meg litt nå. Galaterbrevet 4. Jeg skal lese vers 4 til og med vers 7. Her underviser Paulus om den samme sannheten i Galaterbrevet 4, 4-7. Men da tidens fylde kom, det er en referanse til en profeti i Daniels bok, utsendte Gud sin sønn, født av en kvinne, altså jomfru Maria, født under loven, for å kjøpe fri dem som var under loven, for at vi skulle få del i barnekåret. Venner, det å forsøke å holde loven i sin egen kraft vil aldri gå. Men det å leve ut ifra Guds nåde som sønner og døtre skaper lydighet mot Guds ord og mot Guds lov. Det er en stor vesensforskjell. Og i så måte så trenger vi å være frie og hele for å kunne nyte hele det potensialet som Gud har gitt oss som sønner og døtre. Amen. For å kjøpe fri dem som var under loven, for at vi skulle få del i barnekåret. Og fordi dere er sønner, har Gud sendt sin sønns ånd inn i våre hjerter som roper Abba, far. Derfor er du ikke lenger trell, men sønn eller datter. Og hvis du er sønn og datter, da er du Guds arving ved Kristus. Halleluja! Priset være Herren. Gå med meg igjen til Matteus 27. Vi nærmer oss slutten, men jeg må bare påpeke et par ting til. Vi skal se på når Jesus hang på korset. Jeg nevnte jo det innledningsvis.
Men fra vers 45 til vers 47 så leser vi. Fra den sjette time til den niende time, det vil si fra klokken 12 til klokken 3. Jødene har en helt annen tidsregning enn det vi har i henhold til den gregorianske kalender. Så ble det mørke over hele landet. Hvorfor det? Jo, fordi at i dette øyeblikk la Gud hele verdens synd på Jesus. Og det materialiserte seg med at hele verden ble rammet av et mørke. Og vers 46, eller i hvert fall hele Israels landet. Og i vers 46 står det, og omkring den niende time, så ropte Jesus med høy røst og sa, Eli, Eli, lama shabdaktani, som betyr, min Gud, hvorfor har du forlatt meg? På grunn av at synden ble lagt på Jesus og Gud er hellig, og han ikke kan ha samfunn med synd, vendte Gud sitt ansikt eller sitt åsyn bort ifra Jesus. For første gang i Jesu liv erfarte han at relasjonen mellom han og Faderen var brutt. Og det knuste hans hjertevenner. Og folket som sto rundt spottet og sa, han roper på Elia. Fordi de forsto ikke at han snakket på aramesk. Eli, Eli. De trodde han ropte på Elia. Men han ropte på Gud. Venner, er du klar over at Jesus ikke døde av fysisk utmattelse? Det var ikke på grunn av sårene han ble påført at han døde. Hadde han hengt der lenger, så hadde han dødd av det. Men han døde av et knust hjerte. I salme 109, hvis du bare holder hånden din her i Matteus 7, så bare viser deg en ting. I salme 109. Og vers 22. Og dette her er en messiansk salme. Og det vi mener med messianske salmer, det er at salmistene som skrev disse, de talte og profeterte i Kristi ånd. De talte om hendelser som bare delvis, eller som ikke ble oppfylt i de, annet enn noen ganger delvis. Det pekte fram imot noe som skulle komme i Jesus Kristus. Og her leser vi i vers 22 om noe som ble oppfylt i Jesus. For jeg er elendig og fattig. Og de bildene vi har sett av Jesus på korset, så ser vi at han er tildekket nedentil. Men faktisk, Jesus var splitter pine naken når han hang på korset. Han var til spott og spe for hele menneskeheten som gikk forbi der. Han var elendig og fattig i ordets fyllestgjørende forstand. For min og din skyld. Og videre, og mitt hjerte er gjennombåret i mitt indre. Det knuste ham fullstendig. Han utholdt ikke i sin plage at Faderen vendte sitt åsyn bort. Det var det som holdt ham oppe, venner. Men når Faderen vendte sitt åsyn bort, så knuste det hans hjerte. Og hvis du går med tilbake til Matteus 27 nå, leser vi i vers 50 og i vers 51. Og Jesus ropte igjen med høy røst og oppgav ånden. Og se, forhenget i tempelet revnet i to, fra øverst til nederst, og jorden skalv og fjellene revnet. Legg merke til det.
En som dør av fysisk utmattelse, evner ikke å rope med høy røst like før de dør. Men Jesus gjorde det. Og når han utåndet, så revnet forhenget fra toppen og ned, som symboliserer at alle hindringer fra Guds side til å nærme seg ham var tatt bort. Og derfor, min bror og søster, om du er her og ikke er frelst, eller du har problemer med sykdom og plager, du sliter med indre sår, eller hva det måtte være, forhenget er revnet! Og du kan komme og ta imot hva du behøver ved en enkel tro. Rett ut begge dine hender. Gud, I want it! Give it to me! Vet du hva jeg har oppdaget? Mennesker som kommer med frimodighet og som forventer, blir aldri skuffet. Amen! Og vet du hva? Smith Wigglesworth, han sa det at når han predikte, så hadde han ett mål. Og det var å preke på en slik måte at forsamlingen fikk tro for å kunne ta imot om det var frelse, eller om det var helbredelse, eller om det var utfrielse. Og det er hva vi behøver i dag. Amen. Et aller siste skriftsted i Lukas 23. Jeg vil bare vise det parallellavsnittet til det avsnittet vi leste nå. Lukas 23. Og vers 46. Etter at Jesus hadde ropt ut med høy røst, sa han: Far, i dine hender overgir jeg min ånd. Og da han hadde sagt dette, utåndet han. En annen plass står det at han ropte Abba. Og vet du hva? Når et menneske ligger for døden, så går tankene deres umiddelbart tilbake, som oftest, til mamma eller pappa. Mange her har ikke sett bilder av sårede soldater som ligger, og det er bare snakk om sekunder, og de ligger og roper på mamma. Her ser vi Jesu fulle menneskelighet. Han ropte Abba. Så utåndet han og oppgav ånden, og forhenget revnet ifra toppen og ned. Hvis du er her, min bror og søster, eller hvis ikke du er frelst, for den saks skyld, så kan du bli det i dag, for veien er åpen. Og hvis du trenger legedom for avvisning eller forkastelse, Gud er her for å sette deg fri. Hvis du trenger helbredelse fra andre ting, Gud er her for å sette deg fri. Hvis du bare trenger en berøring, en åpenbaring av Gud som far, han er her for å røre ved deg. Og når dere begynner å komme frem til forbund etterpå, så kan det være at noen av dere trenger å bli satt fri, for ofte er slike sår demoniske. Ikke frykt. Bare la fienden slippe når vi befaler det å gå. Det er ikke sikkert det skjer, men det kan skje. Ok? Dette er ikke noe unormalt, men det er helt vanlig i bibelsk kontekst. Amen. Gud er her for å røre ved folk i kveld. Fordi han elsker sine barn. Han ønsker at jeg og du skal være hele for å kunne nyte hans fulle velsignelse, for å vokse og modnes opp til manns modenhet. Amen.